Hvor mange seksjoner har du tenkt å ha? Nei, det er ikke, så langt har ikke jeg bestemt ting ennå. Det var delt her, så da passet det å dele 3. Nummer 4. Vårstart ut av saga. Jeg skiftet olje litt sent på sesongen i fjor, så jeg skal bare sjekke den. Den har nok ikke mer enn kanskje 20-30 driftstimer. Så at jeg nøyer meg med å se på olja og sjekke nivået her på. Nivået er riktig, og olja er i en fin konsistens. På motsatt side av motoren, litt mindre tilgjengelig, så er det også en påfyllingsplugg, men den bruker jeg ikke. Og så under den så er det en avtappingsplugg der. Og det er så beleilig laget til et høl i dekslet, sånn at olja vil da renne ned under saga. Jeg kan samle den opp der. Jeg tar av luftfilteret og se at det ikke er mye støv i. Den tviler jeg på, for at det ble også tatt sent på sesongen i fjor. Ja, og den skruer seg opp, skruen her. Ja, det er jo greit å få det strammet opp igjen da. Slippe at lufta bare sniker seg rundt på utsida av filteret. Det er et sånn skumplast filter utpå. Utenpå. Og den ikke med så veldig mange driftstimer mellom hver gang jeg tar av det og renser det ytterfilteret. Og det holder da innerfilteret rent og fint. Rense, da er det bare sånn altså, børste rent, riste. Det banker av det støvet, det er ikke stort. Det blir veldig lite støv ute i landskapet her. Sånn. Men stram det helt ned. Nå skal jeg stramme det litt bedre, ja. Så skal jeg fylle på litt bensin. For at, sånn at jeg har det å prøve start. Men det vibrerer jo en god del, så det må på en måte kjenne og se etter at ikke ting har løsnet her og der. Ja. Jeg skal gå og hente litt bensin og fylle. Jeg ser vanndunken som er her, den har vi ikke tilkoblet. Nei, det er... Jeg hugger jo den her sitkagrana og tar jo direkte på saga og beregner dimensjonen i forhold til tørkinga. Og å tilsette vann ser ikke ut til å gjøre noe forskjell på. Så at... Akkurat på sitkagrana, og når hun er helt fersk, så trenger ikke vi det i hvert fall. Nei, det er den erfaringen jeg har gjort. Det blir bare søl og masse skit som setter fast i saga, uten at jeg har noe bedre forhold og sag, eller noe bedre kvalitet på material. Man må rett og slett prøve seg litt fram. Man må prøve seg fram. Skal jeg olje de vaierne på. Det er forresten en modifikasjon som jeg har gjort på saga her.
I forhold til at sånn som saga er produsert, så tar vaierne borti en metallkant. Og det så jeg på YouTube-video at folk har vært plaget med at vaiere gikk av. Det var her? Ja, på begge sider. Rett her, så var det en kant som gjorde at den tok bort i vaier. Ja. Nå har jeg smurt vaierne, og det gjør jeg nå kanskje ukentlig når jeg bruker saga. Eller ofte. Jeg smør noe av det. Ja. Og så har jeg smøring av gassvaieren. Den treges ut litt. Sånn. Hva er det der for noe? Det er sånne keramiske klosser som ligger tatt ved bladet på begge sider for å hindre deg i å løpe ut av. Så bladene skal ikke gå på de flisene. Det skal ha en avstand på under 1 millimeter på hver side. Så det skal ligge og flyte mellom lagene. Mm. Og i bakkant? Nei, i bakkant er det et rullelager. Altså, så der kan det ligge mot? Nei, det må det ikke gjøre. Men hvis du treffer på noe som presser sagbladet bakover, så vil det gå mot. Men samtidig da så får du, hvis det presser mot det hjulet her, så vil det bekke seg opp eller ned, så da får du en ujevnhet i material. Ja. Og du skader bladet hvis det ikke er justert her. Denne justeringen her, den er absolutt. Altså, og her har du mange små settskruer som man må se at det er der og strammes. Kjenne at ikke det har løsnet. Ja, det må man gjøre ganske ofte, for hvis man ikke gjør det, så får man plutselig mer arbeid. Det jeg ser her, er det at denne reima her, den er jo ikke stram på noe vis. Nei, den løper fritt. Og det er helt normalt. Ja. Selv om den her er ganske sleten, ja, så er den er aldri stram. Nei, den bare ligger løs rundt hjulet, sånn at sagbladet hvil på den. Mens på andre siden så er viktig stramhet viktig. Må man ha stramming så du ikke får at det slirer på det. Ja. Sentrifugale kløtsjen der. Ting ser greit ut. Vibrerer og skru ut saker og ting. Man må bare følge med. En ting. Du planla det her saghuset her, så var jo tanken at du skulle sette inn sånn avtrekk for spon. Ja. Men det har du gått bort ifra? Ja. Jeg har funnet ut at jeg slipper å ha en motor som drar et avtrekk da, med at jeg lar sagmasken gå ned der, og så måker jeg den ut i sekken. Mengden så er overkommelig nok til deg? Ja. Her er parafin på de putene her. Og jobben den gjør, det er altså å hindre at det bygger seg opp med kvae oppå her. Ja. Og holder sagbanen ren. Det tørker ut? Det tørker ut, så det er også en sånn vedlikeholdsting. Hvor ofte tenkte du å gjøre det? Nei, kanskje jeg har fylt på en gang i måneden eller noe sånt. Jeg fyller litt parafin på den en gang iblant. Ja. Det er litt sånn uhåndterlig, de bladene. Ja. I hvert fall hvis man ikke er vant med dem. I hvert fall hvis jeg har lagt hanskene ifra meg en plass jeg ikke finner. Skal du ha et par hansker? Jeg har i lommen. Det går bra. Jeg får de på plass. Lirk det innpå. Ja, legg det på her. Sånn. Så skal jeg begynne å stramme det opp.
Så der har du hovedstramminga, og så har du tilting på lille skruen lenger bak. Ja, men den skruen man normalt ikke på, det stiller meg inn så man får bladet til å gå. Hva er det du egentlig gjør nå? Hva er det du ser etter? Nei, jeg bare dreier det rundt nå og ser at holdt på å si strammingen blir fin. Når jeg begynner å få det strammere nå, så tar jeg fram vateren. Jeg legger vateren på bladet mellom to tinner. Og så ser jeg at nå peker bladet nedover. Og så da strammer det litt mer. Nå har jeg strammet bladet sånn som jeg vil ha det. Og det vil si at det er i vater, og da helt på linje med sagbånd som er i vater. Så da... Hvis sagbladet peker oppover eller nedover, så vil det ikke gå fint. Da vil han begynne å prøve å klatre oppover eller nedover, og så får du veldig sånn... Du begynner å bølge, eller du belaster deg, for at det står på skrå i veden. Så jeg bruker kun vateren som bestemmende for om det passer stramming. Ja. Ikke noe moment, ikke noe så mange omdreininger og så mye. Det er... Så mye omdreininger, så slakk igjen, så mye... Det er ganske mange sånn... forskjellige måter det gjøres på, men så det her er den måten du gjør. Jeg gjør det på den måten med vater. Og synes jeg fungerer ganske bra. Ja, jeg var gudsjammerlig plaget for at jeg fant noe måte å gjøre det på som var fornuftig for meg, for at det der er sånn, ja, du skal stramme til du kjenner begynner å strammes, og så 2,5 omdreining til og en halv tilbake. Nei, det hjalp ingenting. Altså, jeg måtte ha en eller annen slags målestokk, og ikke en liten YouTube-runde, så fant jeg jo noen som hadde en forklaring på det med stramminger på de her sagene. For meg så det ut som hele den klossen var litt snudd. Det stemmer det. Skal løsne den sattskruen og så vri litt på. En ting som er upraktisk med denne saga, det er at det bygger opp med sagmask her. Den sagmasken, den går ødelegger reimet. Og hvis at man ikke, og ganske ofte åpner kostverksag, så steller det i stand trøbbel. Jeg skal skjære ut noen spalter her, sånn at jeg får en del mer av det sagmasken til å komme ut, så at jeg ikke så ofte må åpne det. Det er altså dårlig design heter det. Har du gjort opp noen tanker om altså, hva er på en måte slitedelene på en sånn sag? Ja, det er jo slitedelene, det er jo selvfølgelig de her kilreimen. Og de medfører jo at stramminger på bladet endrer seg når at de slites. Og det medfører også at tykkelsen på det materialen, på den nederste planken på materialen, endrer seg. Så man må justere tabellen sin etter, altså sagtabellen, etter om man har en ny reim. Når man legger på nye reimer, så må man sjekke opp at ikke den materialen med siste planken blir for tynn. Og sagbladet kommer litt lenger ned. Det ser fint ut. Den er for lavt ned. Hvor ofte har du måttet bytte av de? Reimen? Ja. Nei, etter at jeg lærte meg
saga litt bedre, så disse reimene her, de kjørte på hele fjorårssesongen. Og det er jo altså hobby pluss nivå, så hadde det vært... Jeg tipper på jeg saga en rundt en 50 kubikk. Hobby pluss da man gjør. Ja. En del, men ikke proffnivå på det. Slekt og venner, så... Går det med? Ja. Så at i den størrelsesorden, jeg tror at det kanskje, hvis man kan tenke seg noe sånt, at en 50 kubikk. Men hvis man lar det hope seg opp med sagmask, så slites det ut mye fortere. Så det er en ting. Altså, så er det ingen tvil om at det er forskjell på kvalitet på sagblad. Så er det på kilreimet. Kvaliteten er ok. Noen ting så kunne man si det kunne vært litt bedre gjort. Og så litt på design, men så har du det. Problemene er 20% det. Og så, hallo, 80%. Det var meg. Ja. Så det er ikke noe å... Ja, nei, det er sånn der 80% av feilene skjer mellom skoen og hatten. Det er noe med det. Hva med tennplugg? Skifting av den? Nei, det vet jeg ikke. Jeg tenkte jeg skulle... Jeg tror noe av tennplugg holder noen 100 driftstimer. Så du kan si at... Der. Så jeg har ikke skiftet den enda, og ikke hatt behov for det. Jeg skrur den ut i fjor, og da når jeg skiftet olje. Og det var jo etter 1 års bruk. Og fant ut at det var ikke antydning til noe slitasje på tennpluggen. Man ser jo om at de er brent eller sotete, eller har noe slags form for slitasje. Og så står jo, altså, her så står jo saga rett ned ved skyen. Og denne stier ute i 1,5 år, 1 år, 1,5, 2. Så den har jo klart seg ganske bra. Ja, hun sto jo ute første vinteren under presenning. Men altså, hun står jo alltid under presenning når jeg ikke bruker henne. Hun har aldri stått for vær og vind. Men du får jo altså hav... Ja, det er havet er nært. Saltet derifra vil jo komme til, så hun har jo klart seg veldig bra sånn. Ja. Men for sånn langtidsbruk, så er det ikke noe tvil om at det er utstyr som trenger å ha hus. Det er ikke noe... Du kan sikkert få deg til å overleve flere år med å måtte ha deg ute. Men det vil oppstå mer og mer vanskeligheter og trøbbel, og det blir mindre og mindre hyggelig å holde på. Nå er det jo, mange de har jo vogn på de her, og transporterer de fra plass til plass. Og så har de en garasje å sette i. Så det er helt prima for meg som ikke er på en veiløs plass, og er avhengig av å transportere alt på havet. Så er det hus som gjelder, så at den får tak over seg. Skjøt den videre. Mat.
Viktig å starte dagen rett. Se, du får...